dagen i dag, dag 2 under forflytning, det var en skikkelig revansj I forhold til gårsdagen, hvor vi møtte en del motstand, kan vi kalle det, med 2 kanovelter og vindfast og begrenset forflytning. Så I går så klarte vi 5 kilometer, I dag klarte vi 28, 24 kilometer luftlinje og sånn cirka 28 effektive. Og det knallbra. Og hele gjengen jobba som guder, og på slutten der så var det mange som satt med skikkelig vondt I både lemmer og baken og armer og skuldre og det som Allikevel så var det ikke knust å høre når jeg foreslår at vi presser på en time til. Så da har vi tatt igjen 4-5 kilometer av det vi mistet I gåsøgne I går. Så dette var en bra dag.